Kjære kunde! Når du som kunde gir oss tilbakemeldinger, ris, ros og tips, så kan vi bli bedre og levere den banken og de tjenestene som du vil ha. Både i dag og fremover. Jeg vil rette en stor takk til alle dere som tar dere tid til å dele hva som fungerer bra og hva som må bli bedre. Stort som smått. Dere var lei av å taste inn KID-nummeret og brukte mye tid på å betale regninger. Vi lanserte en regningsskanner, og nå har det blitt enkelt å betale fakturaer. Dere ville ha kortere vei til rådgiverne våre, så nå kan du enkelt booke tid med en rådgiver direkte i mobilbanken. Dere ønsket også en bedre oversikt over alle deres strømmetjenester og abonnementer. Så vi har levert en tjeneste for å samle og eventuelt si opp abonnementer som dere ikke trenger. Dere synes det var mye styr om å ha med kodebrikken overalt. Så vi har lansert appen Nordea Koder, som nå erstatter kodebrikken. Dere synes også pensjon var vanskelig å forstå, så vi har lansert pensjonsoversikten i mobilbanken, som gjør pensjonssparing enklere. Og til dere som vil ha en ny nettbank. Dere kan bare glede dere, den er på vei. Min jobb er å gjøre bank enkelt for deg. Du kan gjøre de daglige banktjenestene i mobilbanken, som å betale regninger, sperre kort og søke om lån. Og trenger du hjelp til noe mer, så må du bare ringe oss. Jeg vil gjerne takke dere for at dere gir oss tilbakemeldinger, for det gir meg muligheten til å gjøre bankhverdagen enklere for dere. Ha en riktig god sommer!